Velkommen, velkommen kjære datainteresserte seer, formoder jeg, i hvert fall hvis du pleier å se på dette programmet som går hver mandag fra 21.30 til 22.30. Det vil si, nå som vi nærmer oss ordentlig varmt vær og sommer, så kommer vi til å ta en sommerferie også vi, men det kommer vi tilbake til. Vi er her i dag, og i hvert fall neste mandag, og i dag har vi kommet fram til Dataprat 81, 2. juli. Og du er hjertelig velkommen til å se oss direkte da på mandager, og da har du mulighet til å skrive inn til oss, så vi prøver det så godt vi kan, og følge med på chatten, og ta de innspill som dere måtte ha til det vi har å snakke om. Jeg er ikke alene her i dag heller. Jeg har med meg som vanlig i datapratsendingene Einar Holten. Hei. Hallo, hallo Einar. Velkommen tilbake til Dataprat. Takk, takk. Vi hadde jo, eller Direkte TV hadde jo en spesiell sending i forrige uke på onsdag. Vi hadde en 6 timer lang maraton-direkte sending. Alt gikk direkte, og vi gjorde jo det i anledning Google I.O. 2012. Jeg tenkte kanskje vi kunne snakke litt om Google-konferansen også i Dataprat, for det er jo relevant for Dataprat-seerne også. Og ja, vi hadde en morsom sending. Dette var jo en samarbeidssending med Google Plus-portalen. Så i vårt studio her så hadde vi jo da også Morten Myrstad og John Holme. Og så var vi da så heldige at vi hadde mange spennende gjester underveis i løpet av kvelden. Og oppsummeringen, eller i hvert fall del 1 av den oppsummeringen, er nå tilgjengelig i vårt videoarkiv for de som ikke har fikk med seg sendingen. Det var jo også et annet arrangement, vet du, Einar, som hadde litt konkurranse med utviklerkonferansen, og det er jo ikke noe som amerikanerne er så opptatt av, for dette var jo da et fotball-EM. Stemmer. Som kapra da en del europeere til det, men for de da som ikke har fått det med seg, så, og av nordmenn eller skandinavere, så er det mulig å se vår oppsummering, som da den del 1 tar for seg selve keynoten, og et morsomt intervju vi hadde da for å oppsummere keynoten. Vi var gjestet av en som heter Harald fra Google Norge, Anne Åby fra Renommé, og vi hadde Magnus Brøyn fra Coxit Public Relations til å kommentere hvilke inntrykk de hadde fra denne konferansen da. Og vi kommer også tilbake med del 2 i løpet av uken, hvor vi da også skal ta med et klipp vi hadde fra, vi hadde en live-rapport, vet du, fra Moscone Center i San Francisco. Vi var så heldige å ha med oss Symphonical, som var til stede der borte, og som var med på vårt hangout-studio da, for å fortelle om litt om Symphonical og litt om stemninga der borte i denne anledning. Så, hva var nytt? Har du fått høre noe da, hva som har skjedd der borte på utviklerkonferansen? Jeg bare har fått med meg litt sånn tall og sånn for Google Plus da, og aktiviteten der, egentlig. Noe sånn spesielt mer har jeg egentlig fått med meg. Ja, hva synes du om tallene da på Google Plus? Jeg synes det var ganske bra. En kraftig økning da, egentlig. Fra sist vi ble vist tall i hvert fall. Det begynner å bli en stund siden, men det er i hvert fall godt å se at det er økt, og kanskje kan bli en aktuell konkurrent til Facebook da, etter hvert. Ja, det synes jeg vel det er allerede. Ja, absolutt. Selvfølgelig er det ikke like store enda, men likevel 150 millioner mennesker som har vært pålogget siste 30 dager. Og av de igjen, hele 75 millioner mennesker som er innom Google Plus daglig. Så ble det også påpekt at det faktisk er større aktivitet på Google Plus via håndholdte enheter, mobiltelefoner, enn det her på nett da, via en PC. Det er kanskje ikke så rart i om at Android har en veldig, veldig høy aktiviseringsgrad av nye enheter. Det er snakk om nå er vi oppe i 1 million enheter hver eneste da som aktiveres, sånn at det spys ut telefoner med Android-operativsystemet. Og da er jo veien kort også til Google sine
andre programmer som Gmail, kalender og også G+. Da. Ja, helt klart. Mobiltelefonen er vel egentlig det som gjør at det klarer å øke så fort vi det tror. Da. Mm. En million hver dag, det er jo helt sinnssykt. Mm. Det var jo det at det var rykte om at Facebook skulle komme med en mobil også, men jeg vet ikke om det, det har noe særlig fast i seg, men for så. Ja, jeg har ikke hørt noe mer om de ryktene, men det kan nok tenkes at Facebook ser det, at her er Google på banen med en langt større plattform enn det Facebook er alene, sånn at Google spiser jo inn på markedsandelene i forhold til at de er overalt. Ja, helt klart. Det er utrolig fint å ha en, ja, en plattform som de kan ha ting på. Mm. Men jeg tror ikke Facebook er noe sånn frykter som ikke er inne da, kanskje litt lenger frem i tid da. Mm. At de kanskje også kommer et OS eller en mobiltelefon som vi nevnte, så du vet aldri. Mm. Ja, så denne konferansen startet jo da med Vic Gundotra som kom på scenen og hadde litt tall i forhold til at denne konferansen også ble sendt ut live på nettet, så de forventet, eller regnet med, rundt 1 million seere via YouTube. Det er store tall, selv under et fotball-EM. Så det viser at det er en stor interesse rundt disse utviklerkonferansene, og selvfølgelig var den også stor, denne interessen for WWDC. Men det var jo da en mer lukket konferanse, hvor ikke det var lov å sende video eller liveblogg eller noe som helst, sånn at det ble litt vanskeligere for publikum å få med seg det som skjedde, i hvert fall direkte da. Så var det snakk om da operativsystemet som kommer ut nå da etter hvert, Jelly Bean versjon 4.1. Uh-huh. Der var det da litt nyheter, det var jo da selvfølgelig raskere, mer CPU-vennlig i forhold til denne Project Butter-teknologien. Støtte for flere språk i forhold til også voice recognition uten nettilkobling, og så videre og så videre. Flere funksjoner for liksom ting som skjer rundt deg da, sånn som Google Now for eksempel, informasjon om kollektivtrafikk, det at du kan si at jeg bor i den og den adressen, jeg jobber der og der, og når jeg da tar telefonen om morgenen, så har jeg en formening om, hvis det er veldig kø på den ruta jeg vanligvis tar, så kan jeg bli varslet om at jeg kanskje burde ta alternativ rute, og så videre da. Ja, altså jeg håper i hvert fall at Google fokuserer mer på den Android 4 oppover da, at de ikke hopper over på femeren så fort som mulig og sånn, at de etablerer plattformen skikkelig nå i stedet for å fragmentere enda mer, så det finnes enda enheter på markedet som har 2-3 og sånn der, så jeg håper i hvert fall de roer seg litt ned og etablerer den skikkelig nå i stedet for å haste seg videre. Ja. Og så ble det jo nevnt dette Google Play da, der alle appene er, og nå er det altså over 600 000 apps. Det er et stort tall. Jeg tror Windows Phone har passert hvert 100 000 nå. Ja. Hvor vet du sånn til sammenligning hvor mange apps det er på Apple sin plattform? Eller vet noen av seerne det kanskje? Lurer på om det kanskje var oppe i 800 eller noe sånt, jeg husker ikke helt, men kanskje leser dere dette, ja. De ligger nok noe foran, vil jeg tro, enda. Vi ser hvis noen svarer, så kan vi ta det med her. Og så ble jo disse appene også da solgt i 132 land, og i 190 land så er det da tilgjengelig for free apps. Skal vi se, 650 000 apps sies det her, ja, for Apple, og for iPad 225 000 apps allerede for iPad. Ja, så nesten 900 000 da. Ja, hvis du slår de sammen. Ja, hvis det er separat den der da. Jeg vil tro det er litt mer enn, skal vi se, siden februar står det på Wikipedia 725 000 da. Akkurat, ja, det skulle i hvert fall være apps for en,
for enhver, for et hvert behov. Det er jo i hvert fall verre for en app-utvikler i dag, Einar, å liksom lage noe som ingen andre har laget før deg. Det er klart, ja, det hindrer meg ikke da. Det er ikke så lett, men det er klart det kan jo lages bedre enn andre apps som laget fra før. Ja, helt klart. Vi hadde jo en gjest ganske tidlig i dataapparat med angående det da, lommelykt-app. Ja, Erik Storli som har laget denne lommelykt-appen, og da var det jo allerede mange lommelykt-apper ute, men hans var best rett og slett, det var mest, den var mest proff. Og Erik som da var 20 år eller noe sånt nå, jobbet på Rema 1000, han hova inn flere hundre tusen kroner i måneden en stund på Illuminator til, til iPhone. Ja, det er alt du trenger, altså, det er bare en liten idé som treffer bedre enn alle andre, så... Mm. Så, men det, alt beveger seg jo over til apps nå, og det kan bli ganske lukrativt, tror jeg, for mange. Mm. Windows 8 kommer jo i høst, og da blir jo apps der, og, så det kan bli stort. Mm. Og så har du jo litt med å være litt heldig selvfølgelig, nå er det jo et hav av apps, at det blir litt nåla i høystakken, men er du heldig og liksom kommer opp på topplistene, så er det liksom gjort, da ruller ballen av seg selv, det er på en måte som å... Som å gå viral da, om du har en video eller hva som helst som bare tar helt av. Da, når du ligger på topplistene, så er det det folk ser, det er det de laster ned. Et eksempel er jo for eksempel norske Wordfeud, ikke sant, som har ligget på topplistene, og det har bøtta på med nedlastinger og kunder da, for norske Wordfeud. Og også en idé som for så vidt ikke er ny, men som da er mulig å gjøre gode penger på. Vel, tilbake til Google sin utviklerkonferanse forrige uke. Det var jo også noen produktnyheter der. Blant annet kommer de med en tablet i et samarbeid med Asus. Den kaller de for Nexus 7, som selvfølgelig kjører da Jelly Bean. Og ja, godt spekka da med Tegra 3 quad-core CPU-prosessor. God batteritid, 9 timer batteritid hvis du skal spille HD-video konstant. Så det er en ganske grei liten sak, 340 gram og en konkurrent både til Kindle og hvis du skal lese bøker, og også kraftig nok til å spille ganske gode spill. Og har selvfølgelig Chrome, standard browser og så videre, så god nettleseropplevelse også. Det råeste her var jo prisen, jeg vet ikke om du fikk med deg den, Einar. Nei, det er jo ikke. $199. Det er en sjukt lav pris, det. Det er en veldig konkurransedyktig pris, som jeg tror også kan få på en måte nye kundegrupper, da, eller nye altså kunder som liksom ikke har, som har vært litt nysgjerrig på tablet, men synes det kanskje har vært for mye å betale 3-4 tusen kroner for en tablet, heller da tenkt at da kjøper jeg heller en PC. Men når vi er nede i liksom, ja, det spørs jo hva den kommer til å koste i norske butikker da, hvis den kommer hit til Norge i det hele tatt, men si en 14-1500 kroner, da kan det jo bli aktuelt for nye kunder å kjøpe dette her, fordi det er rimelig nok, og så ser de da at just dette var jo ganske kjekt. Ja, helt klart. Det er jo en størrelseform som kanskje passer en god del som foretrekker mobiler og sånn da, og kanskje er lettere å dra med seg og sånn. Det kan bli utrolig populært hvis den prisen er klar å virkelig vekke interesse. Så, og vi så jo hva som skjedde med når netbooks først kom. Det var jo ekstremt lav pris i forhold til alle andre PC-er, selv om selvfølgelig ytelsen var lav da. Men prisen var nok til å tiltrekke seg ekstremt mye folk da. Men nå er den er over da, så nå er det mer mot ultrabooks da, men... Og de er jo dyr, så jeg tror ikke Ultrabooks vil bli like populært da, men jeg tror i hvert fall tablet og Nexus 7 her vil florere nå i høst da. Så var det et produkt til som som de kalte for Nexus Q, som rett og slett var en ball som kunne minne om Death Star fra Star Wars, som rett og slett er en liten Android-enhet det også, som kan sitte på stuebordet eller hvor som helst i huset og være en slags mediaspiller som du kobler til eksisterende TV eller høyttalersystem rundt om i stuen da. Et produkt som kostet også, jeg tror det var nærmere $300,
Og det er kanskje et produkt som folk ikke er vant til å ha i stuene sine, og kan kanskje være vanskeligere for folk å betale såpass mye penger for et produkt som de nesten ikke skjønner hva gjør. Men Nexus Q og Nexus 7 og også Nexus mobiltelefonen ble delt ut til alle 6000 deltakere der borte på utviklerkonferansen. Så det var stor stas selvfølgelig. Det er jo blitt et slags sånn... Det hadde nesten vært rart hvis ikke de fikk noe, fordi at de har jo da fått noe hvert eneste år nå, og selvfølgelig også da i år. Det kan jo også være en av grunnene til at utviklerkonferansen er ekstra populær, da, fordi man får hendene i disse hardwarene som er holdt på å si, nye og spennende. Og så er de selvfølgelig også gratis. Da. Selvfølgelig koster det jo å komme med på konferansen. Ja, og så var det litt mer om Google Plus da, som ble sagt. Det som var kanskje største nyhetene der var jo events for Google Plus, sånn at man kan kalle inn til forskjellige arrangementer og bruke Google Plus til det. Bruke sirkler og invitere folk til forskjellige ting, og her er det jo selvfølgelig også integrasjon med Google Kalender, sånn at svarer du en liten stund når dette ble lansert, så ble jo kalenderen min fylt opp av ting og tang jeg ikke hadde svart ja på en gang. Så jeg så liksom, for jeg bruker jo kalender hele tiden for å se hva jeg skal gjøre, og plutselig så jeg at jeg skulle på grill, sånn barbecue party i Texas. Så tenkte jeg, yes, det har jeg ikke helt fått med meg. Men i hvert fall så var det litt kaos, men jeg har vært inne og stilt på noen settinger, og nå virker det meget bedre. Så nå må jeg si ja, tror jeg, for å få det inn i kalenderen i det hele tatt. Ja, det var egentlig ganske irriterende med, når events først kom og i Facebook med at de var i kalender selv om du ikke har godkjent dem. Og det kan bli litt plagsomt i lengden når du har kanskje 20-30 events i liggende. Ja, Ivar er også enig i at denne kalenderintegrasjonen i hvert fall er en høydare. En selvfølgelighet også når Google kommer med events, spør du meg, men selvfølgelig er det veldig kjekt. Ja, dette med PC kontra iPad og tablets da, for mor. For en mor eller far som skal ha en datamaskin for første gang, hva ville du anbefalt, Einar? En tablet eller en PC med tastatur? Vanskelig spørsmål. Jeg tror akkurat nå så tror jeg en bærbar har vært mest aktuelt. Mest på grunn av mange foreldre bruker jo nettbank og slik. Og å bruke en tablet til det kan være litt upraktisk da. Men etter hvert tror jeg at det kanskje kan komme litt bedre løsninger på det, men jeg tror det ligger litt langt frem ennå. Jeg kan jo svare for min del. Jeg tror, min mor har ikke hatt datamaskinen før, og hun kunne tenke seg det nå. Og da er egentlig å også kartlegge behovet, ikke sant? Hva er det du skal bruke den til? Og for hennes del så var det mest å lese litt nyheter, få fram lottoresultatene og se nettbanken. Ikke nødvendigvis betale, men se hva som er på saldoen og så videre. Og så sa jeg, skal du skrive mye da? Nei, det skulle du ikke da. Og da kan det kanskje være en tablet som er midt i blinken for henne da, som er i hvert fall, det er litt lettere kanskje å ta frem, litt lettere å bruke muligens. Samtidig så er det litt vanskeligere for meg å fjernsupportere da. Altså du har jo ikke noen sånne RDP-protokoller som du har på en PC hvor jeg kan logge meg inn og fjernstyre PC-en. På samme måte så får jeg ikke fjernstyrt tableten. Ja, altså, men når det gjelder både Android og iPad, så er det det med remote-kontroll er sjelden et problem, da, vil jeg si. For det er ikke ofte ting ikke fungerer der, da. I motsetning til Windows og Linux. Så jeg tror ikke det, for vanlige folk så er kanskje Android og iPad ganske høyt lik, tror jeg, altså med hvor enkelt det er og ting du slipper å gjøre og alt sånt der. Men det kan bli litt mer utfordrende når Windows-tabletter kommer da. Nettopp. Og med da Surface etter hvert, som Microsoft annonserte for et par uker siden,
Det kan bli spennende å se hvordan, hvordan salget av den går med Windows 8. Ja, jeg nevner i chatten her at det finnes en Logmin-app til, til nettbrettet, så en løsning finnes det selvfølgelig, men igjen, det, uansett så tror jeg ikke det er særlig nødvendig på grunn av hvor lite problem det er. Hvis det er et problem på nettbrett, så bare restarter den egentlig. Mm. Og så må bare en liten kommentar til det, hvis den appen gjør sånn at du kan fjernstyre tabletten, så er jo det faktisk en veldig bra app. Jeg vet det finnes en del apps, TeamViewer og andre ting for tablets, men det er da andre veien at du kan styre en PC fra tabletten. Mm. Men mulig Logmin kan det da andre veien fra PC til tablet. Kanskje, kanskje. Kanskje, kanskje. Vel, vi skal videre og snakke litt om Google I.O. Det som var høydepunktet selvfølgelig, det jeg vet ikke om du fikk med deg, hørte noe om dette fallskjermstøntet? Nei, det gjør ikke. Nei, for det, det som skjedde var jo nemlig at Vikkun Dutra sto på scenen og fortalte om, om Google+. Det var jo da ett års jubileum for Google+. Kake på svær kake bak på, med bildet og entusiasme rundt dette, og så blir hele seansen avbrutt av Sergey Brin, som kommer på scenen, og litt stresset, prøver å få oppmerksomheten. Ja, det får han jo ganske lett, da, men han er i hvert fall litt stresset, fordi at nå, er det liksom, nå har han litt dårlig tid. Han har nemlig et stort stunt på gang. Han skal demonstrere glass fra en fallskjermhopper. Så det er da en sånn, ja, det heter kanskje ikke ballong, men det er da noe som svever over Moscone Center, hvor det da skal hoppe ut folk med briller, og de skal ha en hangouts in-ear med briller. Akkurat. Og dette skal jo stemme da, for de skal jo liksom lande på taket og ikke rett i trafikken, eller ja. Så, men dette var jo veldig heftig, det fungerte jo over all forventning, og vi fikk jo da se flotte bilder i svev og så videre. Alt dette her ligger jo da i oppsummeringen vår også. Men det er jo mange som lurer på, var dette teknisk mulig å få til? Og det var ikke helt teknisk mulig å få til, da, fordi at disse brillene har ikke sterk nok sender til å kunne sende så mye informasjon for å kunne kjøre video i et fall som går så fort. Så det de gjorde, for å, jeg har snappet et bilde her fra Ars Technica, som viser, fordi på dag to så fortalte de, har vært åpne rundt dette, så det er ikke noen hemmeligheter. Men de fortalte litt om hvordan stuntet gikk til, og da ser vi på bildet her noen sånne paraboler bak her, hvor de forsterker signalet opp til brillene. Mm. Så de var på bakken og passet på å treffe disse fallskjermhopperne med disse forsterkerne, sånn at signalene fra brillene var kraftige nok til å komme ut. Da. Men det var vittlig da en hangout med brillene, og i seg selv så var det rått. Stilig. At det fungerte. Mm. Og så var det da noen BMX-sykler som hoppet videre da, og en som rappellerte ned fra taket og kom inn på scenen der da. Ja, det kan virkelig ta altså brillene der, altså, hvis de finner rette prisen for dem. Ja, skal jo også sies at disse brillene kunne forhåndsbestilles, en såkalt Explore Edition, som var egentlig en utviklerversjon av brillen, beregnet på disse utviklerne i salen, kunne da forhåndsbestilles, og de får da brillene neste år til $1,500. Ja, ikke så alt for ille da, faktisk. Med tanke på hva det er for noe. Men selvfølgelig, det er ikke akkurat som noe for massemarkedet, egentlig. Nei, men det skal sies at dette er en Explore Edition, da, sånn at det er et på en måte et litt uferdig produkt, og det gis jo anledning til utviklerne her å prøve å komme på noen gode tanker og ideer om hvordan disse brillene kan brukes på en god måte, og hvordan disse brillene, hva slags apps man kan skrive til en brille for at disse brillene skal ha enda mer verdi. Da. Så dette er jo da 2013, så type 2014, kanskje 2015, er disse brillene i butikken, da til en annen pris, og med et langt rikere innhold, skal vi tro da. Må vi tro.
Så det var vel kort oppsummert, heller ikke kort da, men vi brukte alle programmet på det. Det var da Google I.O. 2012, og det som var morsomst for oss var i hvert fall at vi hadde norsk dekning rundt hele kvelden, da, dag 1. Og vi hadde masse seere som var aktive på chatten, og jeg tror vi hadde, det var da en seer som posta hele chatten på i en eller annen post på Google+, og jeg telte til 17 av 4 sider med tekst blant våre seere som så sendingen. Så det var morsomt. Ja. Knut Erik ser på her, han er vel på ferie i Spania, tror jeg, og han informerer om at det er 29 grader der nede, klokka 9:55. Så der er det sikkert godt å være nå. Kanskje ja. Til og med i varmeste laget, men det er greit hvis du har aircondition da. Ja, det er det. Alt går greit da. Spania, LS. Alicante, nei. Alicante. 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 I Torrevieja. Jeg husker han skrev i sendingen vår på onsdag. Så det er jo litt artig også da, når vi sender på web, så har vi mulighet til å nå folk utenfor Norges grenser, sånn at vi har da folk på ferie i Spania, vi har også nordmenn rundt om i hele verden som har mulighet til å se oss, og svensker og dansker for den del. Bra. Funcom kom jo da med et spill i morgen som vi snakket om forrige mandag. Det er jo da snakk om Secret World som kommer i morgen, og vi skal ikke snakke så mye om spill i dag, for det gjorde vi jo for så vidt forrige mandag, men det som var nytt i dag er at selve konsernsjefen der går av dagen før release. Ja, det timingen er kanskje helt god, synes jeg da, men jeg vet ikke helt hva jeg skal tro, men den sa vel at den ikke ville ha det ansvaret, da. Og som en leder så er kanskje ikke det beste å si, synes det er, da. Nå tror jeg det kommer til å blåse på toppen her, nå har jeg gir fra meg stafettpinnen. Nei, det er jo da Trond Arne Aas som går av som konsernsjef, og han blir erstattet av en som heter Ole Skreiner, som inntil nylig har vært konserndirektør for driften, altså COO i spillselskapet. En person som har vært i Funcom i mange, mange år, og som nå får stafettpinnen da, som toppsjef i Funcom. Og som du sier da, så er det jo kanskje, altså jeg forstår det slik også da, at Trond Arne Aas som går av, han blir i Funcom, han får litt andre oppgaver, blant annet så skal han jo, det kommer jo også en nyhet av samarbeid med Lego, vet du. Ja, stemmer. Hvor Funcom da skal lage et online-spill basert på denne populære Lego-serien, og det er jo i seg selv veldig positivt, og Trond Arne Aas skal da konsentrere seg om utviklingen av det spillet. Så sånn sett så er jo ikke avgangen så veldig dramatisk, men som du sier, Einar, så er det kanskje tidspunktet da, liksom dagen før release, at man kanskje kunne tenkt å gjort det litt før, eller noe etter, muligens. Ja, og kanskje ikke gjør så stort ut av det, kanskje. Litt mer stille, men jeg tror ikke jeg har noen stor betydning for selve lanseringen, da, men kanskje verre hos investorene. Ja. Ja, det hadde ikke så stort å si for kursen i dag, men det har jo også med forventninger nå om release i morgen selvfølgelig. Nå har jo dette spillet vært i utvikling i lange tider, og kursen har vært litt opp og ned, men den er jo da, viser kursen fra Netfond sine sider, så har den jo da gått opp i dag, halvannen krone til opp 9,43% da. Det er 17,40, den har jo vært over 20 kroner nå, for ikke så lenge siden, så den er litt spennende å se da, hva som skjer også med spillet selvfølgelig, men også da hvordan det går med kursen. Så, ja, altså jeg tror at den kursen vil enten stige eller sitte opp, avhengig av mottagelsen da, nærmere helga muligens da. Men det kan gå til at den øker godt selv om det ikke høres så mye om det nå.
Ja, faktorer her er jo for så vidt presse. Gode anmeldelser er viktig. Det får igjen kanskje flere kunder, kunder som kjøper spillet. Og så er jo da en faktor som ikke vi ser sånn på kort sikt, det er jo da hvor mange er det som kommer til å betale abonnere på spillet over tid. Mm. For det er jo denne inntekten som er over tid, som er det, den viktige inntekten for Funcom da, for å drive videre. Ja, det blir det som kanskje kjerne i alt da. Det er en del som var litt sånn kritisk til at de prøver å gå den samme abonnentstypen som alle andre MMO da, eller de fleste da, i så fall. At de, det er mange som heller ville at de skulle gått for free to play og ha in-game trading. Mm. Men akkurat nå ser jeg det liksom akkurat i kanten med den der abonnentstypen og free to play da. Det er liksom det begynner å skje noe stort der da, med at ting går mer over til free to play, men om de skulle ha gjort det nå, så er det kanskje et rette tidspunkt i sånn sett da, før alle går over. I Norge så har vi noe som heter FriProg-senteret, som er da et senter for fremming av fri programvare og open source, dere vet, Linux og dette her. Alt som har bygget rundt åpen kildekode, så Office-pakker i form av LibreOffice, OpenOffice og alt dette her. Dette er jo da et senter som har vært helfinansiert fra staten, så det som er nytt denne uken er at staten, eller da Fornyingsdepartementet, de trekker nå støtten fra med nyttår. Og det vil si at friprogsenteret går kanskje noe usikker fremtid i møte, og det altså personlig synes jeg kanskje det er synd, fordi at et alternativ til kommersielle aktører som liksom Microsoft er stor i dette markedet og så videre, kan ha en sunn konkurranse da i forhold til åpen kildekode. Og det kommer også mye god utvikling av åpen kildekode. Så skolelinux er vel et eksempel på det som, og jeg tror kanskje dette har vært litt viktig, at vi har et senter som litt uavhengig jobber for dette her. Men så gjør ikke de det. Hvem gjør det da i forhold til å fremme disse prosjektene? Så har de jo riktig nok fått litt kritikk, har jeg sett da, i forskjellige fora i forhold til hvor mye de har produsert, altså friprogsenteret. Så det skal ikke jeg si så mye om, men for meg så har de virket for så vidt til stede, både i debatter og i forhold til arrangementer. De har jo også står jo bak denne Go Open-konferansen blant annet, som i år ble gjestet av Jimmy Wales, dere vet, mannen bak Wikipedia, og kronprins Haakon, for å nevne to da. Og som for å sitere da Morten Amundsen i Friprogsenteret, så sier han i hvert fall at her er det full aktivitet og klampen i bånd, selv om ferien er et rundt hjørne. Så de har noen planer om hvordan de skal få finansiert videre drift da. Mm. Ja, altså, jeg tviler ikke på at de kommer til å få etter den. Ja. Det er litt synd at de fjerner støtta, men jeg tror ikke det vil ha noe stort problem å få noe mer, egentlig. Mm. Og det er jo i hvert fall litt viktig når noen da, altså denne finansieringsformelen da, at den fortsatt er uavhengig, sånn at det er noen kommersielle krefter som drar dette prosjektet i en eller andre retningen. At det er fokus på åpen kildekode, valgfrihet og utvikling. Vi hadde jo et intervju med disse LibreOffice-karene for noen programmer siden, og fortalte jo litt om også hvordan utviklere utvikler seg da, i forhold til å være med i disse åpen kildekode-prosjektene, hvor man deler informasjon, kunnskap, kode, og man får oppgaver, man kan se hvordan ting lages og kan utvikle seg selv da. Sånn at dette er bra for alle utviklere også. Ja, det er helt klart at jeg trener opp utviklere til fremtiden, så det er litt kjekt at de får dras med seg liksom de kanskje litt mindre gode og kanskje får trekke opp kunnskapen og egenskapen til dem. Mm.
Og fortsatt så er det jo dette, kan jo dette fint være et levebrød, det bør, selv om liksom åpen kildekode er ensbetydende med gratis, så er det jo, det er jo selve programvaren gratis, men så er jo, så er det jo fortsatt support da, og tilpassing og sånne ting som det er gode penger for konsulenter å hente. Ja, altså Linux-konsulenter, sånn, de tjener godt dem, så det kommer noe stort problem å finne seg arbeid på det heller, så hvertfall i større byer. Ja, ser ut som seerne er mest opptatt av hvor varmt det er rundt om i verden. Spania var det jo nevnt her, og ellers så er det 16,2 i skyggen i Sandefjord. Her oppe i andre etasje hos meg, så er det sikkert noen av 30, kjenner jeg. Ja, det er godt og varmt her. Jeg regner med at det er midten på 20-tallet her også. Hører godt etter, ja. Det er bra. Ok, vi skal snakke litt om dette med datamaskiner. Er jo så bra når det fungerer, og så er det jo ikke fullt så bra når ikke det fungerer. Ja, det er et stort problem det. Ja, og selvfølgelig servere, da begynner det å bli litt mer kritisk. Og i USA så var det jo et kjempe uvær i helga, og på lørdag så var det jo torden og brak som faktisk slo ut deler av datasenteret til Amazon. Mm. Og det er jo et stort selskap som har en kjempe cloud-serverpark som drifter flere av de store nettstedene rundt om i verden. Og på grunn av at Amazon da gikk ned fortelling, så gikk steder som Netflix, de er svære, Instagram, som nå eier Facebook, og Pinterest ned fortelling. Har ikke de gått ned før? Jo, det kan gå til det. Jeg lurer på om de gikk ned for et års tid siden. Men det er liksom det som er det store negative med cloud computing. Hvis det går galt hos serversenteret, så er det mange som blir påvirket av det. Ja. Og hvis du er helt avhengig av den, så stopper all drift i bedriften din. Så det er utrolig surt. Og nettopp det, altså grunnen til at disse store nettstedene bruker sånn som Amazon, det er at Amazon er da et datasenter som er spesialisert på båndbredde, og hvor du på en måte kan kjøpe litt etter behov hva du trenger. Og man kan jo tenke seg, hvis man har en god idé, lager et veldig populært nettsted, og du begynner å få kunder, seere, lesere til dette nettstedet, så er det ikke noe problem hvis du har 10 og 100 seere, men hvis du begynner å komme på noen millioner seere, så er det da det nettstedet som du kjøpte med det webhotellet, det begynner å gå fullt rett og slett i forhold til det abonnementet du har. Du trenger noe mer. Og i stedet for da å begynne å lage et eget datasenter, kjøpe inn masse servere og ansette masse IT-folk og sette opp en infrastruktur, så er nettopp det man gjør da, er å ta kontakt med Amazon og si at nå har jeg 1 million lesere, og nå trenger jeg noe ordentlig jern som dere må stå for. Så kjøper man da liksom, trafikken rett og slett av båndbredden for det. Sånn som Facebook og Google er jo store nok til å ha egne datasenter, men selv da Netflix og Instagram og Pinterest for eksempel gjør jo da ikke det sånn at de leier da tjenesten hos Amazon, og da går det ned for telling, så går det ned for mange samtidig. Ja, altså det er det. Nå sjekker jeg opp, det var i april i fjor at de gikk ned igjen. Skal se, ja. Men uansett, det du nevner, at det er utrolig kjekt med å ha en sånn tjeneste, det er jo det. Men som nevnt, det er også surt om den går nede. Men for Netflix og Instagram så er det jo selskap som sikkert ser det mer logisk å gå for egne, ikke ha egne datasenter, at de heller leier. Og mye mer, de kan ha bedre pris for kundene sine og sånn. Så Amazon er jo en massiv tjeneste nå, så jeg regner med at de har relativt gode priser for løsningene nå. Utfordringen for Netflix er jo for eksempel at dette koster dem penger når de er nede, fordi kundene har jo forventet en tjeneste her.
Og som Knut Erik påpeker her, ganske riktig, så er jo dette for dårlig for en tjeneste som Amazon å gå ned fordi det torner ute. Mm. Og, altså, jeg skjønner det at et lynnedslag kan være vanskelig å takle hvis det er et kjempesmell rett inn i datasenteret, men allikevel, redundante løsninger, ha datasenter på kryss og tvers av lokasjoner, også, sånn at det går det ned et sted, så er du også oppe et annet sted. Det burde Amazon klare å takle i 2012. Ja, altså, det er absolutt noe de bør skjerpe seg med noe, og for, jeg regner med at de vil kreve erstatning de nettsidene som går ned av det etter hvert. Og driften går ned noen timer for vitale, sånn som Netflix og Instagram, så vil det koste dem ekstremt mye da, per time. Så ja, de bør sette opp flere datasenter rundt omkring, ja, og få redundans og avbalansere litt. Skummel på chatten her skriver også at han så i et foredrag for et par år siden tilbake til hvor Microsoft snakket om Azure, det uttales, som hadde da på den tiden allerede datasentre på forskjellige, altså en cloud-tjeneste fra Microsoft på forskjellige lokasjoner. Ja, altså selv om det ligger på flere forskjellige lokasjoner, det er ikke sikkert at den helhetsmessig klarer å ta over for alle andre datasenter da, hvis de går nede. Så, men det bør de jo kalkulere da. Ja, og ikke nok med det, men så var det også et sekund som ble lagt til for å liksom holde jorda i sjakk. Jorda roterer, og de driver og justerer klokka litt med disse atomurene. En gang iblant, de har gjør det sånn tredje-fjerde år, tror jeg. De har gjort det 25 ganger nå, siden 1972. Og denne gangen så smalt det skikkelig for en del nettsteder som bruker Java-teknologi, blant annet Reddit, Mozilla, LinkedIn, Foursquare, Yelp og Gawker gikk ned for telling på grunn av dette sekundet. Google gikk ikke ned, for de var forberedt på dette her, så de laget en teknologi som skrudde inn tida noen mikrosekunder i løpet av dagen, sånn at når justeringen kom, så var de allerede ajour. Det var godt tenkt. Smart. Ikke verst. Ja, dette ekstra sekundet, Einar, hva brukte du det til? Jeg gikk glipp av det, ja. Du gikk deg hus forbi, rett og slett? Ja, dessverre, ja. Det er litt artig at et litt sekund kan skape så mye trøbbel i verden. Ja, ikke sant? Det er nesten utrolig. Altså, vi husker jo det år 2000-problematikken. Det om at alt kom til å gå rett ned i når man skiftet år 1000, fra 1999 til år 2000, så liksom, det var liksom ikke måte på hva som kunne gå gærent. Strykjernet kunne stoppe opp. Det var liksom... Ja, det var alt mulig dommedagsprofet der, ja. Men det gikk helt fint, nesten. Det gjorde det, og takket være skal det jo sies da mye konsulenttimer som ble brukt riktig også i forkant, sånn at ting var patchet og ivaretatt når årsskiftet kom. Men da plutselig nå i 2012 så skrur man et sekund, og så går det helt gærlig for mange. Det er utrolig artig. Ja, her kan du velge å ikke svare, Einar, men har du fått igjen skattepengene dine? Ja, det var ikke mye da, men... Fikk igjen litt rann? Ja. Nei, det var så lite at det ikke var noe. Ok. Ja, vi husker jo når vi skulle levere selvangivelsen, så gikk det jo skjeis i denne alt-innløsningen. Så en del som skulle inn og levere sin egen selvangivelse var jo inne og så på Kenneth fra Oslo sin. Og denne saken har nå kommet så langt som at Kenneth har da saksøkt skatteetaten for 100 000 kroner for han selv og 100 000 kroner for hans kone. Og skatteetaten sendte saken videre til Brønnøysundregistrene som står bak Altinn-tjenesten, fordi skatteetaten mente at dette er ikke vår skyld, at Altinn ikke var i orden.
Og det som nå er tilfellet, da, skal vi tro Teknisk Ukeblad, det er at Kenneth har nå fått et tilbud på 15 000 kroner for Tort og Svie, og konen hans har fått tilbud om 5 000 kroner, som de visst nok da skal ha akseptert. Det var ikke grisk dem. Sikkert har fått langt mer. Ja, det er ikke godt å si. Dette blir jo liksom en sånn sak som kanskje man ønsker å bare få ut av verden også. Det, men det var jo selvfølgelig uheldig da, for stakkars Kenneth å komme i rampelyset på denne måten. Det var ikke sikkert folk klarte å se selve selvangivelsen hans, men i hvert fall fikk de jo litt fødselsnummer og litt data på han da. Mm. Ja, det er godt at han fikk etter han, ja, men jeg tror godt han kunne ha fått mer hvis han hadde prøvd. Da. Men jeg regner med det der. Han forventet sikkert ingenting, jeg regner med. Så det var et forsøk, ja. Og det ble noen kroner. Det ble det. Ja, Nokia er jo i et godt samarbeid nå med Microsoft, og de håper jo nå virkelig at Windows Phone skal selge, slik at Nokia virkelig kommer på banen igjen med sine smarttelefoner. Og du bruker jo Windows Phone, er fornøyd med det, Einar? Ja, kjempefornøyd. Mm. Nå er det jo dessverre for Nokia ikke det salg som de skulle ønske, sånn at de har jo allerede gått ut og varslet oppsigelser. Nylig sa de vel opp 10 000 ansatte eller noe sånt nå, tror jeg. Mm. Det som er litt oppsiktsvekkende, det er at styreformann, han var på finsk TV nå for noen dager siden, finske Yle. Det er vel da noe sånt som finskes svar på NRK eller noe sånt nå. Det var da storeformann Risto Silasma, som nylig da i et intervju sa det at selskapet faktisk har en contingency plan, altså en plan B, i tilfelle Windows Phone 8 ikke kommer til å selge så bra som antatt. Mm. Ganske oppsiktsvekkende uttalelse fra Nokia å si at ja, vi får håpe at det går bra da, men skulle det ikke gjøre det, så har vi en plan. Ja, altså, jeg regner med at de hadde en plan faktisk da. De går jo ikke for de går nok ikke inn i sånne avtaler uten å ha en backup-løsning da, vil jeg tro. Mm. Men det å si det da? Ja, det sier litt om hva troen man har til Windows Phone da, men Windows Phone, jeg tror det er et vanskelig og ganske langt prosjekt for dem. Jeg tror ikke at det vil lønne seg for en stund ennå. Kanskje et år tid til, kanskje. Mm. For nå i høst så kommer Windows 8 og Windows Phone 8, og jeg regner med at Nokia kommer egne tablets og løsninger for Microsoft og sånn. Mm. Ja, det virker vel som denne Surface fra Microsoft også er Nokia hardware. Ja, jeg ble overrasket om det ikke er det, i hvert fall biter av det. Mm. Så helt klart at de bør i hvert fall bare fortsette å satse, tror jeg, og håpe at det øker. Da. Det tror jeg det gjør, da. Men det er utrolig vanskelig å si, da. Eller å spå det. Mm. Det er et vanskelig marked. Det er det. I konkurranse med Apple og Android så er det vanskelig å komme med noe annet i dag. Mm. Knut Erik spår her at plan B i så fall blir Android. Og ja, det tror jeg er et godt forslag. Ja, altså det er jo litt som å kaste inn håndkle kanskje. Ok da, vi får ta det da. Men jeg tenker vel at hadde de gjort det for lenge siden, så hadde de sluppet å si opp 10 000 ansatte. Ja, det tror jeg kan være rett i det. At hvis de bare hadde doblet seg og gått for begge løsninger, så tror jeg kunne hjulpet dem ganske mye. Mm. Jeg tror i hvert fall ikke at de vil gå fortsatt med Symbian. Symbian nå vil jeg tro er død helt. Ja. Jeg tenker det samme, at de takker frem Symbian igjen og lager noe eget. Nei, det ville vært dumt, for nå er det jo Symbian egentlig bare vært utviklet på billigtelefonene, og det er jo Series 40 eller hva det er. Og det som er om dem, det har de helt sikkert ikke satt prioritert. Hvis de nå i neste år for eksempel går for Symbian, så
ville ligge langt, langt, langt bak. Og, det, og Symbian har ligget langt bak siden iPhone først kom. Så, mm. så endret det nok hennes løsninger, tror jeg. Mm. Jeg tenker jo, jeg har jo vært Nokia-bruker i egentlig alle år, men så ja, helt til de liksom, disse smarttelefonene med, med, den første smarttelefonen min var jo riktig nok Windows Phone, versjon 6.6 eller 6.5 eller noe sånt nå. Mm. Og så ble det jo da en HTC med Android etter hvert, og det er vanskelig nå å gå tilbake til noe annet for meg. Og jeg tenker jo at hadde Nokia kommet med Android, så hadde jeg jo ikke vært i veien for å kjøpe Nokia igjen. Nei, altså jeg synes Nokia lager, fremdeles lager ekstremt god hardware. Mm. Og de har ofte god batteritid og kommer litt an på. Men så jeg tror de kan lykkes ekstremt hvis de går for det også. Jeg synes egentlig de bare skulle gjort det med en gang, som vi sa, så ja. Men for all del, det kan jo hende denne lilleputt OS-leverandøren som heter Microsoft kan slå an. Det er liksom rart å tenke at Microsoft er en utfordrer på OS, men det er det jo faktisk mobiltelefonmarkedet. Men det kan jo faktisk tenkes at Windows Phone virkelig får vind i seilet her, altså, og får fart. Og det er jo produkter nå som fungerer bra. Du vet jo det, du Einar, som bruker Windows Phone til daglig nå. Du kan svare på det på lyd, tenker jeg. Spørsmålet her fra Geir er, har du Lumia-telefonen, Einar? Ja, det har jeg. Lumia 800. Mm. Jeg postet chatten her. Ja, jeg så det. Ja, skal du, din neste telefon da, er det fortsatt Microsoft, eller? Det er stor sjans for det. Jeg synes Windows Phone er noe av det beste OS jeg har vært borti, så det er så kjapt og enkelt og praktisk, så ens problem akkurat nå er sånne små ting, men det kommer jo noe, like rundt hjørnet kommer jo en refresh da, 7.5 refresh, og da kommer det en del løsninger som jeg har savnet, og så når 7.8 kommer, så jeg får jo ikke 8, Windows Phone 8, så det ser ganske lovende ut der, selv om vi ikke får det vi alle ønsker da, men jeg tror ikke det er så stort tap da. Mobiltelefoner i dag er sjeldent de lever mer enn et år, sånn smarttelefonmessig. Mm. De blir fort utdatert, men om jeg kjente å bytte ned ut om, i løpet av neste år, det vet ikke da, det er mulig å si, men jeg er i hvert fall mer interessert i Windows Phone enn andre akkurat nå da. Mm. Dette har jo også litt med, en av seerne våre snakker om økosystemet her, fordi at i forbrukermarkedet så er det jo en ting, der er det liksom iPhone og Android som gjelder, men i bedriftsmarkedet så er det jo litt annerledes, fordi det kan jo være bedrifter som er 100% inne med Microsoft, de har Microsoft over hele linja, og med Exchange og alt sammen, og da kan det jo tenkes at de også går for Microsoft, også på mobiltelefoner til de ansatte, fordi integrasjonen og liksom Outlook og alt fungerer bare litt mer sømmeløst enn hvis de skulle over på andre systemer. Ja, altså når det gjelder Microsoft-plattformen, så er i hvert fall Windows Phone ekstremt god. Problemet er hvis den skal gå for eksempel Lotus Notes, det er det egentlig ikke en mail-applikasjon til Windows Phone. Den er veldig beta nå snart, tror jeg, og kommer i løpet av høsten. Det blir litt i senest laget, synes jeg, men i bedriften min så er det akkurat nå iPhone som regjerer da, med noen få Android-telefoner her og der da. Men jeg synes ikke iPhone er særlig god på de feltene enda da, bedrifter. De har vært bedre, da, men jeg synes ikke iPhone er noe særlig der. Nettopp. Ja. Vi skal... Ja, det er vel ikke så mye mer å legge til om Nokia. Det blir jo spennende å se da, om de kommer til denne planen B i hvert fall, eller om de lykkes med Windows Phone. Tiden vil vise. Helt klart. Så skal vi snakke litt om Sony, som er aktiv på oppkjøpsfronten om dagen. De kjøper noe som heter Gaikai, og det er ikke en tjeneste som jeg er så kjent med, men hva er det for noe, Einar? Ja, det er en online streamtjeneste på like linje med OnLive, men den er plassert mer i Europa. Mm.
Så det er kanskje like kjent. Så nå har jo Sony kjøpt opp da, det selskapet. Det var et rykte egentlig som gikk siden før E3 da. Og det kan bli utrolig spennende for fremtiden da. For jeg synes i hvert fall at cloud computing er uunngåelig da, og før eller senere så må du jo å hoppe på noe. Jeg tror det er utrolig god ting for Sony da. Mm. Sony sliter, men sånn pengemessig, så ser du nå de investerer ekstremt mye penger. De har kjøpt EMI, eller hva det var, jeg husker ikke helt, et stort copyright-selskap. Mm-hmm. Og ja, jeg tror det kan være utrolig smart av dem å gjøre sånn nå når de sliter litt, og helt sikkert det kommer til å lønne seg. Mm. Ja, som du sier, Sony har jo slitet med mye i det siste. Det begynte jo med hackerangrep på plattformen deres, og de fikk en tsunami som ødela for vareleveranser, og det ene med det andre, som har jo truffet Sony, men de er jo nå en stor leverandør i verden som man ikke skal kimse av. Det at de også satser på cloud-tjenester da innenfor da spill antagelig da, og OnLive har jo liksom ikke blitt et navn som vi kjenner i Norge, men har jo blitt ganske stort i Amerika og England for den del. Ja, OnLive er jo på vei hit etter jeg forstod, men litt usikker på infoen der, men det som er litt vittig da, er at Samsung annonserte avtale med Gaikai nå, med Gaikai. Okay. Så de skal ha det i smart-TV-en sine. Mm. De skal sånn, spille inn i det. Så det ser ut som Gaikai vil kjenne godt av det hjernen her. Mm. Det er litt sånn vittig at det er Samsung og Sony er på samme. Geir spør hva som er best mellom OnLive og Gaikai, og det kan ikke jeg svare på. Eneste jeg har testet er OnLive. Og da skal det jo sies at jeg er foreløpig for langt unna datasentrene til å gi en god nok... hører du taster her, Einar? Ja, sorry. til å gi en god nok bedømming av tjenesten OnLive. Men det virket i hvert fall. Jeg kunne spille spill på, som ikke hadde installert på min PC, som da var kjørt... på servere der borte i USA når jeg testet det, og faktisk så funket det helt derfra, men man skal jo da være innenfor en viss radius av disse serverne for å få minst mulig latency da, og kortest mulig ping. Fordi jeg hadde nok slitet i liksom sånne raske spill, sånn som first person shooter og bilspill og sånne ting, hvor du må ha rask reaksjonsevne, så hadde jeg nok hatt problemer på grunn av pingen. Mens det kan jo være andre spill som ikke det er, hvor du er så avhengig av responstiden, sånn at du fint kan spille det, altså. Ja, alt annet enn bilspill og skyttspill burde gå ganske greit. Mm. Men altså, teknologien bak cloud gaming, det vil utvikle seg ekstremt, så om noen år så tror jeg ikke det er noe stort problem lenger. Nei, det er liksom flere faktorer som taler for dette her. Det ene er jo det at du har, altså infrastrukturen bygges jo rundt om i verden. Folk i boliger rundt om i hele verden får raskere tilgang til internett etter hvert som tiden går. Og disse, som du sier da, selve tjenesten i seg selv blir også bedre. Og dermed så forbedres jo denne opplevelsen av disse spill-cloud-tjenestene. Og da slipper man kanskje å tenke så mye på hardware. Det vil si at du kan bruke bare tabletten din, som for så vidt er rask, men kanskje ikke rask nok til å kjøre de råeste spillene. Men det kan du faktisk da gjøre, fordi det du ser er da noe som skjer noen tusen kilometer unna. Mm. Ja, helt klart. Som en løsning så er cloud computing absolutt smart. Og den skalerer ganske godt. Og jo flere som kommer på, jo biler blir det og alt sånt der. Så det kan være litt usikker hva Sony ønsker med Gaikai da. At om de vil ha PlayStation-spiller. Problemet da er at PlayStation ikke er designet for... som er cloud løsning da, med spilling og sånn, så
Ja, jeg tror det kan bli i hvert fall et smart kjøp, og det er helt klart at han vil øke kraftig. Ja, for nettopp Sony er jo driver og selger hardware, og det er jo liksom nå vet jeg ikke hvor mye de har tjent på PlayStation riktig nok da, men man skulle jo kanskje tro at de fortsatt holdt en knapp på hardwaren som de ønsket å stå for selv. Med cloud gaming så trenger du jo bare en enkel liten boks, så får du spilt disse spillene. Og det vil si at Sony må satse mer på å ha en stor brukergruppe som holder seg til plattformen deres, rett og slett da. Men det var ikke en liten sum heller. Jeg vet ikke om du nevnte det. Gaikai skal kjøpes for. Jeg var 380 millioner dollar, så det var en fin sum der. Så vi snakker om noen milliarder norske kroner. Ja. Bra. Da skal vi minne om at vi snart tar sommerferie, Einar. Yes, det er vi snart. Jeg tenkte å vise på nettstedet vårt. Skal jeg bare stoppe streamen så ikke det blir feedback her. Men på nettstedet vårt, på Direkte TV, så ligger jo alle sendingene våre i arkivet. Også som lydpodcast. Og hvis ikke du følger oss på Google Plus, så gjør for all del det. Det er vår primære sosiale plattform, hvor vi kommuniserer saker og ting rundt det som skjer på Direkte TV. Og hvis du lurer på når neste sending er, skal vi se, skal jeg få bort den, sånn, så er i bånden av Direkte TV, av siden vår Direkte TV, så har vi da en liten kalender som alltid sier når neste sending er. Og denne kalenderen kan man også legge til i sin egen kalender, sånn at dere har det på telefonen deres, hvor det måtte passe for å se når neste direkte sending er, enten det er dataprat eller andre spesielle events som Direkte TV kjører da. Og det vi ser her da, at 9. juli, altså neste mandag, så er vi tilbake, Einar. Og så er det et hopp helt til 13. august. Yes, fin ferie. Ja, så da tar vi ferie. Vi har altså sending nå til mandagen, og så tar vi litt sommerferie vi også, og så er vi tilbake 13. august. Men før det i hvert fall, så er vi tilbake allerede om en uke på mandag. Så da tror jeg vi bare skal si takk for nå. Takk til seernes innspill på chatten her. Så vet jeg ikke om dere blir helt enige om iPhone er bra eller ikke for bedrifter. Altså, ikke det at det ikke er bra sånn sett, men jeg synes det kunne vært bedre. Ja. Vi rekker ikke den debatten nå, men takk for praten, Einar. Vi snakkes. Det er vi. Ha det bra. Yes, ha det.